Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Jeg ser jo helt for jævlig ut. Jeg vet ikke helt hva som skjer, men det er det lyset her som bare ikke jobber med meg akkurat i dag. Nå er det mandag, egentlig ny uke, men jeg starter uka i morgen. Fordi at jeg skulle egentlig opp og ha forelesning klokka 8 i dag. Våkna 11:30, egentlig. Så det ble jo da altså ikke noe av. Klokka er vel 2, ja, 2. Det jeg har gjort er å hente den nye jakka mi, eller den nye dyna mi, får man vel egentlig heller si. Den er fra Gina, hvis det er noen som skulle lure på det. Sykt digg. Og nå så er jeg kanskje ikke sånn veldig sjokkerende på vei bort til Emma. Vi har egentlig en liten krangel. Emma og jeg krangler egentlig. Eller sånn, ikke på ekte, men jeg skulle komme bort til henne for så vi skulle ordne opp. Det er bare tull altså, men det er litt sånn gøy. Vi spiller litt sånn skuespiller iblant, det er litt sånn moro. Nå er jeg snart utenfor, så tenkte jeg å ta dere med og vise hvordan en sånn her samtale går. Ja. Stay tuned. Hun snakket ikke engang med meg. Hei. Hei. Takk. Takk. Bare gikk opp. Så. Oi. Så, hvordan var det der? Bra. Sånn der. Ja, det var bra. Ja. Nei, jeg får vel nesten bare si unnskyld. For måten jeg oppførte meg på i natt mot deg. Ja. Det var virkelig ikke meningen, og det var i hvert fall ikke meningen å vekke deg. Det var ikke meningen. Nei. Vekte jeg deg på ekte? Eller, du... Nei. Du... Oi. Jeg må snakke. Ja, unnskyld. Du... Jeg lå for å... Jeg prøvde å sove. Ja. Og så hørte jeg ding! Ja. Ding! Ding! Unnskyld. Ding! Bare det. Så da var jeg sånn, hva er det? Så så jeg bare navnet ditt, og så kom det flere og flere. Så jeg bare var sånn, nå er det sikkert noe som skjer. Neida. Nei. Det var bare du som ville være litt ekki. Ja, det var ikke noe meningen. Har du på en ny parfyme? Ja, eller en gammel, men jeg har ikke brukt den så mye. Den er ganske god. Synes du? Det ser ut litt eple. Blir jo godt da. Ja. Ikke det verste som finnes? Nei. Nei. Så... Ja, er det greit? Er vi venner nå? Er vi ikke? Ja, jeg sa jo ja! Men du ventet litt. Du ventet litt med å si det. Men jeg sa det. Ok. Da er vi venner igjen, dere. Ha det! Hallo! Hallo! Hvor er det kom? Nå skal vi gå og hente sushi. I våre like jakker. Ja, jeg hermer etter Emma, men... Ja. Det går fint. Ja. Au! Nå har vi hentet sushi. Skal se på... Megahit, eller noe? Hva heter det? Jo. Norges nye megahit. Norges nye meda, megahit. Meda. Mediahit. Hei det. Hallo. Hei. The lighting though. Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny video. Emma, jeg vlogger. Nå så er jeg hos Emma, venninna mi, og vi chimmer. Jeg våkna klokka 1 i dag. Jeg vet ikke helt hva som skjedde med det, men det skjedde på en måte bare. Ja, jeg skulle egentlig jobbe med skole i dag, og du vet, men det bare blir ikke til det. Kanskje senere, hvis jeg klarer å få meg til å gjøre det. Og nå synger Emma i bakgrunnen, det er jo helt deilig det. Så vi skal ut en liten tur, og vi skal på Valkyrien, og spise litt sushi. Igjen, hver dag, du vet. It's an everyday lifestyle at this point. Så det er det vi skal nå. Klokka er jo 14:30 nå da. Føles som klokka seriøst er sånn 10. Fuck denne dagen, fuck årsdagen, fuck denne uka. Ha det. Nå er vi på sushi-buffet på Valkyrien. Det var ganske vibe-y. Vi kan bare ta så mye vi vil. Det ser jo ikke så pent ut da, men du vet. Gleder meg! Very good. Nå så er vi ferdig på Valkyria. Herre min hatt! Jeg vil egentlig ikke anbefale folk å dra dit. Men det er kanskje koseligere et annet sted. Jo, nei, men jeg mener liksom på den sushi... Følger har blitt så sykt hype opp, den der sushi-buffet-greia. Ganske dyrt. Det var liksom ikke så veldig koselig. Jeg var totalt slakt i det stedet nå. Men, og risen falt litt fra hverandre, det var liksom... Ja, nei, men altså, det er jo sikkert verdt å prøve ut, men... Vi skal ikke tilbake dit, hvertfall. Hei, folka. Å, så sykt fint lys! Nå skal jeg dra. Yay! Jeg har vært hos Emma nå. Sær. Det var første gang. Emma er bare så goofy mood akkurat nå. Jeg er så goofy. Jeg er så goofy. Jeg er så tullete. Jeg tuller henne. Hei, folkens. Hei, folkens. Du må vaske kameraet ditt. Skal jeg dra hjem, og så skal jeg
på Lyko og lukter på parfymen til Sophie Elise, så jeg tar dere med på det. Litt sånn gøy, men noen venner er jeg ikke alene. Og så skal jeg på skolen og jobbe med skole, veldig produktiv. Men jeg vakner klokka 1:30 i dag. Ja, kanskje ikke igjen. Nei, jeg tuller. Kanskje du er med meg. Ja vel, jævla, ja. Jævla jævel. Ha det. Ha det. Ha det. Nei, Heine, jeg orker ikke. Jo, ha det. Nå så er vi på trikken, og vi skal til Karl Johanna, for de skal møte Ida, så skal vi dra på Lyko og se litt rundt på julemarkedet og sånn. Så nå skal vi prøve den parfymen til Sophie Elise, som alle bare slakter på TikTok. Så, hvor excited. Den var god, jeg. Den var ikke ille. Den var ikke ille. Synes du den var god? Den var hårspray, og jeg hadde ikke brukt den. Nei. Ja, ja. Når det lukter sånn ordentlig, liksom, så er den jo, den blir veldig tung, liksom. Den blir mye. Ja. Ikke godt. Nå så har vi vært på Lyko da, så har vi gått litt gjennom jul i Vinterland og sånn. Jeg synes egentlig den smakte, lukta ganske greit. Men den var liksom ikke, den var ganske intens det var den, men jeg synes ikke den smakte sånn rå mat og sånn som folk sier. Det synes jeg ikke. Men nå så skal vi på skolen og jobbe litt, være litt flinke. Så vi sitter på T-banen. We're waiting to go to Nydalen. Yay! Og da var man liksom plutselig hjemme. Det er noen timers opphold her, holdt jeg på å si. Etter jeg og Jara var på skolen, så vi var der egentlig ikke så lenge. Men da tok vi egentlig bare T-banen hjem igjen. Kjørte henne på Coop, kjøpte oss hver vår 4-pakke med Pepsi Max. Og siden det har jeg vel egentlig ikke gjort sånn alt for mye. Nå har jo klokka rekt å bli kvart på 2 på natta. Altså, tida flyr jo så jævlig fra meg. Jeg skal klokka 7 igjen. Ikke fordi jeg må, men fordi at jeg skal prøve å være produktiv med skole, og du vet, alt det greiene der. Så det er egentlig ikke noe sånn obligatorisk, så det er jo jævlig farlig. Da blir det jo fort sånn at når jeg våkner så er det litt sånn, ja, men herregud, jeg drar gjerne, tar det etterpå. Jeg skal få dette. Det er slik at man mister jo på en måte håp når det er 5 timer til man skal opp igjen. Og da skal være jævlig produktiv og jobbe med skole på en måte hele dagen. Jeg bare orker ikke å innse at det er en uke til eksamen. Det er liksom bare, jeg har ikke startet. Hvilken ende starter man, på en måte? Det er helt bak mål. Men, sånn er det. Det ordner seg helt sikkert. Bare jeg består nå, så er jeg faktisk fornøyd. Tror jeg skal ligge med. Snakkes om 5 timer. Hello everybody. Nå så sitter vi på skolen, og klokka 9:30. Vi har vært her siden sånn typ 8. 8:30 var det ikke. 8 var det ikke. Det var 8:30. Så jeg sitter her en time. Jeg har skrevet 3-4 setninger. Men vi skal sitte her så lenge i dag, fordi at nå er det en uke til eksamen. Og det er jo klart at man blir jo uvel av tanken. Det er vel egentlig bare å jobbe på. I'll bring you guys along, så kan dere se hvordan det er å studere. Ikke så veldig gøy, men dere får være med. Ha det hjem. Nå skal vi printe ut noe sinnssyke ark. Ja. På en måte. Noe samfunnsøkonomi og noe greier. Livet smiler så jævlig. Fint hvis den kommer. Ja, den kommer der. Å ja, den kommer der. Ja, det var noen ark, det. Ja. Nei, gud. Fy faen. Nei, nå er det tomt på papir. Det nei. Nei. Å, det blir så veldig voldsomt. Sleng inn en liten bunke. Ja, nå gir det hjelp. Det ble veldig mange ark. Skal vi se. Hjelp. Altså. Ja. Den går unna. Den går unna, Gunnar. Nei, den tok jeg noe midt på. Sånn sett. Sånn. Takk for oss. Hei, Al. Nå så er klokka rundt 11, og nå skal vi ned i kantina for å få oss noe. Jeg skal ha noe mat, for nå er jeg sulten. Vi skal jo faktisk prøve å være her til klokka 9 i kveld. Da er det 12 timer, det. Det er 12 timer, det. Hvilken skal jeg til da? En? Ja. Det er et konsert på BI. På en måte. Fordi... Thank you.
Så nå er det noen timer senere. Kameraet mitt gikk tom for strøm, så dere ser sikkert at jeg filmer på mobilen. Vi ble ikke sittende til 9, det gjorde vi ikke. Vi ble sittende til rundt 2. Nei, 3. Ja, jeg husker ikke. Det var nok timer. Jeg tror jeg dro derfra sånn 3:15. Og så har jeg vært innom Emma nå. Vi har bare sittet og chillet og spist litt Subway og sånn. Og så får jeg en melding da igjen. Altså, det er trauma. Om at en av vennene mine har testet positivt for korona, og at jeg må teste meg. Jeg var med henne 2 ganger i helgen, og nå er det tirsdag. Så... det, og jeg hoster jo og sånn, så, og jeg har jo hatt korona. Men det er bare så jævlig typisk hvis jeg klarer å pådra meg det en gang til. Nå var det veldig dårlig lys. Nå har jeg kjørt ned, parkert ulovlig, og på en måte er på vei inn. Men jeg har jo ikke munnbind. Og det er 1 minutt til timen min. Nå, skal vi se, der er 7-11. Ja, det går bra. Oh my god. Det er den verste testen jeg noen gang har tatt. Nå håper jeg ikke har fått bot. Ok, da fikk jeg i hvert fall ikke bot. Takk Gud for det. Nå skal jeg dra hjem da og vente på testsvar. Ah, det her gir meg så jævlig sånne flashbacks eller sånn throwback. Jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg dro på Dr. Drop-in, fordi de hadde ikke ledig på Oslo kommune for mange dager. Så da måtte man gå via privat sektor. Takk Gud for at vi har det. I hvert fall så kostet det 1000 kroner. Men det er det faen meg verdt. Ok, vi snakkes når jeg har kommet hjem. Åh, gure meg.